Mitt navn er Marius, jeg er 29 år. Jeg er utdannet sivilingeniør fra NTNU i Trondheim innenfor industriell økonomi og teknologiledelse. Jeg jobber i boring- og brønnavdelingen til Det Norske Oljeselskap midt på torget her i Trondheim. Det Norske Oljeselskap er et norsk operatørselskap som jobber med å lete etter, bygge ut og produsere olje og gass i havområder utenfor Norge. Jeg jobber på et prosjekt som heter Ivar Aasen, og det er kalt opp etter Nynorskens far. Men for det norske så er det et oljefelt som vi fant ut i Nordsjøen for noen år siden. Det er en enormt stor utbygging som vil ta mange år å få ferdigstilt. Jeg har jobbet på prosjektet i 1,5 år, og det vil fortsatt være lenge til vi kan starte oss å produsere olje. Et prosjekt som Ivar Aasen er stort, komplisert og veldig dyrt. Derfor så trenger en personer med ulik erfaring og kompetanse for å klare å gjennomføre det her på en god måte. Alle aktiviteter er forbundet med en viss grad av risiko, både i forhold til kostnader og i forhold til omgivelser, miljø og mennesker. En av mine aller viktigste oppgaver er å sørge for at vi har gode planer og risikoanalyse for å redusere risikoen mest mulig, slik at alle kan føle seg trygge på jobb. Jeg valgte en teknisk utdanning for at jeg likte godt å være god i realfag på videregående. At jeg til slutt enda opp i oljebransjen var jo en viss grad av tilfeldighet, men jeg har alltid vært fascinert av bransjen. Det er store, kompliserte prosjekter og mange store, spennende maskiner som er involvert i å utvinne olje og gass. Hvis du har lyst til å være med på å skape noe stort, så er teknisk utdannelse som ingeniør eller sivilingeniør en veldig god idé. Her vil du få et hav av forskjellige jobbmuligheter når du er ferdig.